Jepsi pepsi, da har vi Rune Higg og Gadopé tatt turen til Storsjøen. I dag har vi med oss en spark, en nydelig sparkforhold. Vi har satt ut en 5-6 utsett, og så pilker vi litt med balanse og litt formiska, så vi ser. Vi håper på noen gjeddulker eller noen store abbor i dag. Følg med, plutselig! Ja da! Endelig satt den! Ja, det er jo ikke en gjedde! Nydelig, altså! Nydelig! Kom igjen nå! Kom igjen! Fisken! Kom igjen! Får vi se deg da? Det var en gjedde! Ja da. Hvis du er snill, skal du få leve også. Da! Den var fin! Deilig!